Särskilt en Guds profeter skal du være av sånne andalier og kunna kallast en sannur Guds profeter. Så måst du av sånne elska Gud mest, mer enn alt. Mer enn nekra kon. Egentlig mer enn du sjálvan. Du skal elska Guds navn mer enn ditt egna navn. Guds høyur mer enn ditt egna høyur. Guds hus mer enn ditt hus. Og varst du kvært? At bæra hatta bå nummer 2, hatta Guds bå, hatta Herrans bå nummer 2. Det bøy som omframt kærløksbøy. Kærløksbøy, fortell okkur. Ja, lett okkur høyra. Kvinner skulle tye i samkommende. Ta man ikke lov til å være fralærere. Ta man ikke lov til å tale. Så vil du purasta skudjavur, du fast anka kono, du vil spottavur, du vil hetavur, du vil ditt, du vil datt. Hva gjør du for kjærst? Du elskar Guds ord. Hva for kjærst du? Ja, men du leser det ikke, du leser det ikke. Det er det som Herren mener. Han sier det samme her i 17. Timotheus 2. Akkurat det samme. 17. Timotheus 2. Og her som han sier at Adam var ikke tøybar, men kvinnan var enda tøyba. Og han gav ikke kvinnen løyve fra læra. Det stender atter ut i oppenberingene. Og ærestand. Hatt Guds ord, og det tøy god bærbrukte menn til ta løyande, og ta gjør det med gamla testamentet i alle vinnikjøkken. Ja, men ta gjør det en surundans med Nya testamentet i øysene. Og så hører du så at talerne standa og smigra for konefalsen, ta vil jeg være vel satt i egen til konefalsen, at Jesus lytte kvinnerne opp av mansens støye, ta han lov til tøymene ved at det første av vittnen hans er opprørsen, så er det piss. Piss! Du skal gjøre negv skriftstå i Nya testamentet til åndsjes, hvis hatta skal være sannhøyt. Han gav kvinnene til han høyere av vera til første av vittnen hans er opprørsen, ja. Og til kunne vittna, ja. Til kunne synja, til kunne enda et møte, til kunne lukke hava et år, men til ikke læreren i nekkere månehøyd. Nei. Det er ikke som lærer i nekkere månehøyd. Det er ikke som taler i nekkere månehøyd. Det gjør det ikke. Det kunne gjøre det, og det gjør det, men det har ikke rett til det. Det har vi ikke rett til det. Så har du hatt det for å koste det. Det kostet det rettelige negv hva standa vi hatt her. Det kommer så til kjent hvor du erst. Hinne få suttja hvor du erst. Og hva halda det det? Han gaggande svekur. Altså, Atlantar ikke få sånn noe, Atlantar ikke få en konu i løyven noen. Og en sannur profeter gift vi god, vet. Gift vi god. Han 8. Hva det å være gifter til å være 8? Fullkomlig 8. Og så huksar han bare sånn her, altså en som gods av sånn, tilhører god av sånn, som oppfyller at det krever her, og som gjør til at det her, og tror at det her, og bor at det her. Og en slugger vil si, ja, hette det som Guds ord sier, og tog trygg vi dette det som god mener, ja, så
Jeg elsker god. Han min konkur. Han min herre, min god. At jeg kan ikke kalla meg hansara tænar og hansara talerør for han og ikke trykk på ødelen hansara år. Jeg må trykk på hesten øysene. Og så tror han hesten, og så blir han til å spott. Men han blir all sælur innvendige. All sælur. Du kunde tro han var blivit gaggas, til han blev så sælur. God djever søgnen og en løn. Man får en særlig løn. Tar man velre standa vid det som man vet fra hånden, kostar hva det kostar meg. Det var en løn, og i andan. Det var en glede inn i trean, tingtene og byrene. Knappelig at du varst ikke hver dag kom fram, knappelig at du så himmelsens glævur. God djev der i andan. Det er en sånn glede. En sånn glede. Ja. Og så også at du så, ja, hvis jeg går til Gjørsmøren av kånen, ja, så er det altså, så må hun altså bodja seg for Guds åre. Og bodja seg for Guds åre, så bodja hun seg for mer. Og bodja hun seg ikke for mer, så er Guds givmøren av kånen. Og så heldig du av fram å være gift ved herren, allsælur, smøylande, tungur kvørst, men egentlig nøy, du vorst at du valgte det rette. Du valgte det rette. Jeg har valgt herren god, og han sa høyla i år. 100%. Det kan jeg bare lette det kunne vite. Og der kom dit spotta mig ut fyr, og ligg og sversta mig ut fyr. I skuidjata.